Da står jeg med Daniel Bakkevold og Jørgen Solli, målskårere mot Notodden. Det blir 2-1, gratulerer med serien. Takk for det. Takk. Det blir en tøff kamp. Hvordan vil du oppsummere kampen? Det går litt rått første halvtimen, både touch og valg kanskje. Men jeg føler vi bygger oss inn i kampen, og etter de siste 10 minutterne så er det jo vi som styrer. Og føler vi løfter oss kanskje takk til etter pause da, og kommer veldig godt inn i kampen. Notodden starter bra, de er veldig førende første omgang igjen. Hva som blir sagt i pausa? Nei, vi får beskjed om at vi må overraske dem. Vi må ut og stå høyt og presse på. Og bare, vi har ingenting å ta opp. Så bare ut og stå høyt, press. Ja, det gjør dere med deres to skåringer på 9 minutter i midten av andre omgangen, så vinner dere jo over Notodden som kjemper om opprykk. Ja, det moro det. Vær med å klundre seg litt i toppen der. Vær med å styre dem som skal opp og ned. Ja, det har dere virkelig muligheten til nå, for sist var det Nesotra, og da ble det uavgjort, og i siste heimekamp så er det Bryne som kjemper oppi der. Ja, så vi møter jo de lagene som er med å kjempe om opprykk, og det er alltid moro å spille de kamper. Det er de kamper man kan vise frem om man kan. Du skårer 1-1 målet midt i andre omgangen. Kan du beskrive målet for oss? Nei, vi kontrer. Løpet blir relativt langt, men velger å ta hele veien, så viser at det lønner seg. Får den på bakkerste. Da er det bare å legge den i mål da. Ja, du, det var et langt løp. Var det melkesyre i beina da? Det var vel noe av grunnen til at jeg måtte bytte kanskje, ja. Det var tungt. Og bare 9 minutter etterpå, så kommer Jørgen Solli og setter med venstre 2-1. Ja, nei, det var en god følelse. Jeg husker ikke helt hva som skjer, men han tråkler seg gjennom hele laget, så tror jeg. Han tråkler seg gjennom, kanskje, og setter den i langhjørnet. Ja, du dribler jo gjennom hele forsvaret. Du har jo en 3-4-5 mann på deg, men de forsvinner. Ja, det gjorde tydeligvis det. Jeg husker ikke helt hvor mange eller hva som skjedde, men målet var det. Ja, husker du hva du tenkte når du får ballen der, for du er jo helt alene mot forsvaret? Nei, jeg tenker egentlig ikke så mye. Kanskje sette fart på ballen og bare føre mot forsvaret. Ja, det var jo lønnsomt det. Nardo har imponert på hjemmebane. Har bare to tapp her i hele år, og ikke tapp på 3 måneder nå. Det er dere sterk hjemme. Ja, vi leverer bra hjemme. Det er jo banen vår der, så vi skal holde den. Ja, vi skal hente poenget. Tusen takk, og så ønsker jeg dere lykke til videre. Tusen takk.